What a beautiful life it could be for you and me. All the fools don't try to break us down, but let us be. What a beautiful day it could be for you and me. When you wake up in the morning sun, you just can't let it be. Don't let anybody change you. Be yourself, never look back. Trust your heart and your feelings. You are you. Believe only in the good. Try to do what's right. I can feel your breath on my skin. Never look back. Trust your heart and your feelings. You are you. Believe only in the good. Try to do what's right. I can feel your breath on my skin. What a beautiful time it could be for you and me. If only the jealous fools don't try to break us down, but leave us be. What a beautiful night it could be for you and me. The way we play our jokes, just set us free. Don't let anybody change you. Be yourself, never look back. Trust your heart and your feelings. You are you. Søstre, som Erling kunne skue fra sin
sätter den begravelsen in i en flott och helig drame. Låt oss be. Helige Gud, himmelske Far, du råder over liv og død. Når vi skilles fra en av våre kjære, styrk oss da i troen, så vi også ved graven kan våkne på deg. Herre Jesus Kristus, du trofaste frelser, som gikk gjennom død og grav for oss. Bli hos oss i vår siste nød, og gi oss en gang å samles i din fars hus med deg og alle dine. Hellige Ånd, du vår trøster i liv og død, fyll alle sørgen med din trøst. Fri oss fra åndelig død, dra alle til deg, og gi oss å ha våre skatt. Han vil bli savnet som den ledeskrede han var.
Erling var en rolig og avbalansert person. Han gikk ikke i konflikter og bråk. Som far så var han lyttende. Erling og Randi bodde i Bodø i over 40 år. På lønningsdagen som du har fortalt at da kjøpte han blomster til sin kone. Som pensjonister så hadde de først flyttet til Filtvet, hvor de bodde i 9 år. Deretter flyttet de til Halden, hvor de bodde fra 2003. De siste årene så bodde Erling som enkemann på sykehjem.